påfølgende informasjon er beregnet for personer som skal administrere Solucortef intramuskulært. Tilberedning. Solucortef finnes i et tokammerhetteglass, hvor det øvre kammeret inneholder oppløsningsvæske og det nedre kammeret inneholder pulver. Hetteglasset har en plasthette, en separasjonskork og en gummimembran. Start med å vaske hendene. Trykk plastheten hardt ned, slik at oppløsningsvæsken renner ned i nedre kammer av hetteglasset sammen med separasjonskorken. Rist hetteglasset til innholdet er oppløst. Oppløsningen vil først være litt grumsete, men klarner deretter. Dersom oppløsningen er uklar eller inneholder partikler etter blanding, skal legemiddelet kastes. Ta av den lille delen av plastheten som dekker gummiproppen. Desinfiser gummiproppen. Sett sprøytespissen på sprøyten. Stikk nålen inn vinkelrett mot midten av gummiproppen til nålespissen kommer til syne i hetteglasset. Vend hetteglasset og trekk opp ønsket dose. Bytt til injeksjonsnål og knips bort eventuelle luftbobler i injeksjonsvæsken, eller trykk ut overskudd av luft. Sprøyten er klar til injisering. Rengjør huden der injiseringen skal skje. Hold sprøyten godt mellom fingrene og stikk den 2/3 inn i muskelen. Trykk injeksjonsvæsken inn i muskelen til sprøyten er tom. Dette tar ca. 10 sekunder. Trekk ut sprøyten og press en bomullsdott på injeksjonsstedet i noen sekunder. Kast sprøyten i en egnet avfallsbeholder.